Da er den god. Ja. Der var han. Vi er så heldige nå å få tilbake Ola Dyrik Tøgstad til Oslo. Han har vært rundt omkring i krok i landet for å snakke om emne. Det er noen år siden vi har liksom hatt en forsamling. Ola Dyrik Tøgstad er professor i barnesykdommer ved universitetet. Og overlege i neonatologi og bestyrer ved Pediatrisk Forskningsinstitutt på Rikshospitalet. Jeg kjenner Ola Dyrik Tøgstad som forkjemper for at det skal bli bedre for ME-pasienter. Det er sånn jeg kjenner. Og det er sånn de fleste rundt omkring i landet kjenner Ola Dyrik Tøgstad. Og når en person da også sier, jo, jeg kommer jo rett fra statene, men jeg vil gjerne komme her. Og selv om taxier og litt sånn, og fly blir forsinket, her er han. Og hvis det er spørsmål og sånt, han bestemmer tiden, og hvis han vil ha spørsmål og svar og alt dette her, så bestemmer han det også. Så vær så god, Ola Dyrik Tøgstad. Ja, tusen takk skal du ha, og takk for en hyggelig introduksjon og invitasjon. Og når jeg nå først er her, så har jeg lyst til å takke for, fikk veldig hyggelig bursdagshilsen, både fra Oslo, hva heter lokallaget, og fra ME-foreningen. Jeg har vært litt sent ute, så jeg har ikke klart å sende takkekort enda. Men jeg har benyttet anledningen nå. Jeg kommer rett fra San Francisco, og flyet fra København var litt forsinket, så derfor kommer jeg litt sånn, litt hespresten inn her. Men, og jeg har jo observert da, på Facebook, på flyturen, for nå kan jeg sitte og lese Facebook på flyet, at det har vært en ganske heftig debatt i dag, og de vanlige skillelinjer. Og jeg har sendt inn et par innlegg selv, for øvrig. Jeg må si det at hvis jeg spurte meg for 10 år siden, så hadde jeg ikke trodd at det hadde vært nødvendig å stå her i dag og ha en egen ME-dag. Og det kan godt hende at det har blitt bedre. Jeg synes det har blitt bedre på mange måter, for det er mange som er veldig interessert, og jeg får henvendelser omtrent daglig, tror jeg kan si, fra både, ikke bare pårørende, men også leger og helsepersonell og andre, som ønsker å lære å skjønne hva ME er. Samtidig, så synes jeg at det er like mange ganske fæle saker som det har vært gjennom mange år. Det er barnevernssaker, det er snakk om tvangsinnleggelser, og så videre, direkte trakassering. Og jeg vet ikke hva man skal gjøre med det, det er jo slik at det velter på, etter min mening, på med ny informasjon om ME, som på den biologiske siden. Men det preller liksom av. Og det er kanskje sånn vi mennesker er. Da har vi først tatt et standpunkt, så skal det veldig mye til for at vi forandrer oss. Den eneste måten å forandre verden på er at de som har gammeldagse synspunkter blir borte, at det kommer nye til. Jeg vet ikke, men jeg spekulerer mye på det. Når jeg ser utover denne forsamlingen her, så ser jeg at det er ikke så mye nytt jeg kan fortelle dere om ME. Hvis jeg... Jeg holder forelesen denne. Dette er jo to i her, som jeg gjør av til, så jeg er vant til å trykke på denne maskinen. Skal vi se. Da er det en av pi her, da. Nå skal jeg fortelle meg. Det var den. Den, ja. Fint. Så jeg tror jeg skal hoppe veldig raskt over dette her, som jeg tipper at alle dere kan sikkert enda bedre enn meg. Bare minne om dette med energisvikten, som står sentralt, og at ME-pasienter har en annen profil enn depresjonspasienter.
Og kontrollspørsmålet er jo, jeg ikke psykiater, men jeg har snakket med ganske mange ME-pasienter, og kontrollspørsmålet som dere kjenner til, det er jo, hva vil du gjøre i morgen hvis du blir frisk? Men da har jeg omtrent alle ME-pasientene har svaret klart, mens hvis du spør en deprimert pasient, så du vet ikke. Vi var en del, noen som var litt lei av debatten, og dette kjenner til at vi skrev en kronikk i Aftenposten. Det var 6 stykker også, og det var professorer i forskjellige fagfelt. Hvor vi prøvde og tenkte at liksom vi skal få rettet litt opp i denne debatten. Og ja, om det hjelper vet jeg ikke, men vi pekte på dette at vi må ha felles diagnosekriterier, og mer kunnskap, og vi sammenlignet jo de som fortsatt mener at MS sitter i hodet, ja, med klimaskeptikerne. Uansett hvor mye informasjon som kommer, så mener de at klimaendringen ikke er menneskeskapte. Det er på det nivået det er, etter min mening, da. Da kom det store gjennombruddet, slik jeg ser det, og mange ser det, i 2015 med IOM-rapporten, hvor det ble slått fast at ME er en alvorlig fysisk, kronisk og kompleks multisystemsykdom som er sterkt funksjonsnedsettende. Misforståelsen om at sykdommen er psykogen eller en form for somatisering må opphøre, og ME er en fysisk sykdom som angriper flere av kroppens systemer. Vitenskapelig evidens slår fast at det foreligger immun dysfunksjon ved ME, CSF. Og det er vel, slik jeg leser litteratur nå, flere og flere som mener at ME er en immunologisk defekt og i gruppen med av autoimmunsykdom. Når man liksom, når livet landmerker sånn, sier at vi har en epidemi av ME, så er det riktig, det er fordi at alle autoimmune sykdommer, astma, leddgikt, cøliaki, de øker i vår del av verden. Og jeg snakker med folk som er eksperter på autoimmune sykdommer, så de vet ikke hvorfor. Og hvis ME er en autoimmune sykdom, så følger det bare et mønster. Det kan godt ha noe med livsstil å gjøre. Det kan ha noe med, for eksempel, da tenker jeg ikke bare på stress og sånn, men at vi reiser mye mer til fremmede strøk, og vi får andre infeksjoner enn vi fikk før. Det kan være klimaendringer som gjør at vi får en annen mikrobiologi i vår del av verden. Det har vi sett eksempel på. Men jeg vet ikke at man kjenner til hvorfor autoimmune sykdommer øker. Astma begynner å øke voldsomt. Det har økt ganske voldsomt hos barn, selv om det ser ut som det stopper opp. Så det er argumentet med at nå er det så mange som har ME, og derfor så er dette liksom noe som folk finner på, det holder ikke. Man vil ikke si det. Åh, det er så mange som har leddgikt, så derfor er det noe som... Og det øker, så dette er noe vi finner på. Man vil ikke si det, faktisk. Men IOM-rapporten slår jo fast at årsaken til ME er fortsatt ukjent, og så nevner de da disse kriteriene som vi kjenner, nedsatt evne til å delta i aktiviteter som man gjorde før sykdommen, varer mer enn 6 måneder for voksne, ledsaget av nyoppstått kraftig utmattelse. Forverring etter alle typer anstrengelse, inkludert fysisk og emosjonell stress, ineffektiv søvn, man våkner uutvilt. Og så skal man ha kognitiv forstyrrelse og eller ortostatisk intoleranse. Dette har man jo visst at det autonome nervesystemet er aktivert. ME har man visst fra 1990-tallet. Det er ikke noe Vegard Brun Bühler har funnet på. Dette hadde han reist på internasjonale kongresser. Så hadde han visst at dette var velkjent i ME-kretser. Her er en oppsummering av IOM-rapporten. Og her ser vi, har vi sett på forskjellige typer
utmattelse. Jeg skal ikke gå gjennom alle det, men du ser at de grønne, er det turkis, hvilken farge er det turkis? Grønn? Den er veldig ubestemmelig. Den er ubestemmelig, versus den røde. Det er ubestemmelig her hjemme, altså det røde er kontroller. Men vi ser en kjempeforskjell når det gjelder utmattelse etter forskjellige typer anstrengelser. Det er liksom ikke noen tvil om at det er to grupper her. Søvnproblemer, som jo er et veldig stort problem, etter min mening, når det gjelder hjemme. For det er så vanskelig å behandle. Vi ser igjen. Unrefreshing sleep, den korteste. Ja, den helt korteste der. Og forskjellige typer søvnproblemer. Problemet med å sovne inn, og man trenger ta seg en ettermiddagslur, for eksempel. Og problemet med å sove over lengre tid, og så våkne opp tidlig. Vi ser det er veldig forskjell på de som har ME, og de som ikke har ME. Så er det dette med kognitive problemer. Noen snakker om hjernetåke, brain fog, sånn som jeg føler nå. Jeg har jetlag, kommet fra San Francisco, ikke sovet mye på flyet, men jeg vet jo at det blir borte, hvis jeg får tatt meg en liten lur. Vanskelig med å uttrykke seg, og jeg husker Katarina var, du var jo, Olav også, vi var i Stryn i fjor, og da husker jeg vi tok opp dette, dette med å forstå instruksjoner, for eksempel lese en bruksanvisning, plutselig så skjønner man ikke det som man skjønte før. Man klarer ikke å prosessere det som man kunne før. Man føler liksom man blir litt dum da. Og så kan man bli litt glemsk. Og så tenker man litt langsommere. Og så er det smerter. Igjen så ser vi den store forskjellen på det ubestemmelige og det røde, ME og kontroller. Muskelsmerter, hodepine, leddsmerter, sår hals og ømme lymfeknuter. Jeg vil jo si det at det som jeg synes er verst med ME, det er ofte smertene. Det er noen som er et smertehelvete og har lite å stille opp med da. Det jeg sier, jeg kommer med noen forslag og sånn, men det jeg sier at veldig ofte så blir i hvert fall mye av disse smertene borte, eller blir mye bedre. Det kan andre ta veldig lang tid, og det er fælt å se på. Og særlig når det er en av ens nærmeste som går gjennom en sånn fase. Og så er det som man kaller immunrelaterte symptomer. Man har denne influensafølelsen, sensitivitet mot lukter, og bestemte maternæringsemner, mat, medikamenter og kjemikalier. Det er vel kjent at ME-pasienter har lave toleranse for medikamenter, for eksempel den andre. Og denne feberfølelsen også. Og så det vi kaller neuroendokrine symptomer. Man kan være kald på hender og føtter, og så føler man at man mangler temperaturkontroll, plutselig kan man være varm, og så kan man være kald. Og har man problemer med å holde vekten, kan gå opp i vekt, eller til og med ned i vekt. Svett om natten, typisk. Og så er det mange som ikke tåler alkohol. Vi ser det er ca. 31% av det en tredjedel. Så jeg sier, kanskje noen av dere har spurt meg også, men sier hvis noen folk spør, kan jeg ta et glass rødvin av ME, så sier jeg ja, du kan ta et glass rødvin, hvis du tåler det. Så det må man finne ut selv, kanskje. Dårlig appetitt, og så videre. Så disse to gruppene er atskilt. Og dette kjenner jeg til, at ME er de sykeste av de syke. Det som jeg har jobbet med syke nyfødte da, i over 30 år. Nå var jeg syke barn, jeg må si, jeg har sett mange veldig syke pasienter i de 40 årene jeg har vært lege, men det gjorde et enormt inntrykk på meg, da jeg begynte å reise rundt
og så hvor syke de, mange av ME-pasientene er. Og så ligger de hjemme, og så blir de pleiet av mor eller ektefelle eller barn. Og så har det ikke vært en doktor der på 5 år. Det gjorde inntrykk. Og, det, og sånn er det dessverre til dels fortsatt. Og det er jo skammelig, for å si det forståelig. Ja, de får en dårlig behandling. Vi ser nå i den debatten som er, mange av dere som følger med på Facebook i dag, med Christian Gunnarsen og forskjellige, og Liv i Landmark. Og ser hvor viktig det er med denne definisjonen, at vi man får inntrykk at de som mener at ME er en psykosomatisk sykdom, de ønsker ikke å ha en strikt definisjon. For det blir mye enklere for dem hvis de har litt løse kriterier. Nå skal ikke jeg gå gjennom de forskjellige definisjonene, men IOM, altså ONH i USA nå, de sier jo Canada-kriteriene. Eventuelt de reviderte da, ICC-kriteriene. Det er viktig, og det betyr jo ikke at ME nødvendigvis er en homogen sykdom. Det kan være mange grupper selv når man bruker Canada-kriteriene. Det var noe som Christian Gunnarsen skrev på Facebook i dag. Han er professor i biologi, og ja, mange av dere kjenner han. Der må jeg være enig med han, at vi må være åpne for at ME kan være mye mer enn én sykdom, og det er en grunn til det jeg synes er så viktig, at vi ikke sier at dette er psykisk. Og så gjør man ikke noe mer med pasientene. Jeg ble ringt opp av en far for en stund siden. Datteren hans hadde fått diagnosen ME for 4 år siden. Hun har blitt tvangsinnlagt på et psykiatrisk sykehus. 4 år, og så viste hun hadde det som i dag kaller en autoimmun encefalitt, en hjernebetennelse som kunne vært behandlet. Og det toget var godt fordi at det ble betraktet som en psykiatrisk sykdom. Og det er noe av det mest alvorlige i denne debatten. Det er at man tar ikke disse pasientene på alvor i den forstand at man tenker at det kan være noe som noe annet. Og at man på en måte stopper å utrede dem. Og jeg mener at man skal hele tiden tenke, kan det være noe nytt, kan det være noe som er oversett, kanskje noe som vi kan behandle, selv om vi ikke fant det ved første utredning. I stedet for så liksom bare slår man seg til ro med at dette er psykosomatisk, man kan tenke seg frisk og så videre. Det er livsfarlig i medisinen, etter min mening, å ha den holdningen. Skal vi se, kan det ikke dele, skal ikke gå inn på det. Det sitter i hodet, er det noen som sier. Vi kan tenke oss friske. Det var en mager trøst for Fredrik og hans pårørende. Fredrik døde på et sykehjem i Drammen for 2 år siden. Jeg besøkte Fredrik i 2006 på et sykehjem. Han fikk en veldig dårlig behandling. Det ble noe bedre til hvert, kanskje. Svær, kraftig, oppegående, ung mann som plutselig ble liggende i senga. Som hadde planer for livet. Og så fra den ene dagen han ble liggende i senga. Ingen skal fortelle meg at dette er noe han, dette er noe psykisk. Han hadde ikke noen symptom på det på forhånd. Dette ser jeg gang på gang. Fjellklatre, maratonløpere, robuste mennesker. Og plutselig ble liggende. Og Fredrik ble liggende i 10 år. Og så døde han. Det var ikke noe særlig hjelp da, at man sier at det sitter i hodet. Ja, så gjør det det. Likevel. Det sitter i hodet. I hvert fall denne studien her, hvor man har gjort MR på ME-pasienter med 6 års mellomrom. Og så har man sammenlignet med kontroller, og så har man faktisk funnet at det som kalles den hvite substansen, altså hjernen har jo de grå cellene, det er hjernebarken, og så er det hvite substans. Den var faktisk blitt redusert hos ME-pasientene. Det skjer noe i hjernen, og det er jo nå
flere studier som viser at det er endringer i hjerneblodflødet, det er indikasjoner på at det er betennelse i hjernen. Jeg skal komme tilbake til en studie ved ME. Så sånn sett så kan det hende at at de har rett, de som sier at det sitter i hjernen, det sitter i hodet. Men det er ikke slik at man kan tenke seg frisk på en betennelse. I hvert fall så tror ikke jeg det. Men kanskje ikke sitter bare i hodet, kanskje sitter i tarmen også. Som denne studien fra New York i fjor antydet, og vi vet jo det, at ME-pasienter, de har problemer med tarmen, lett tarm, og de kan ha diaré, og det er mange ting de ikke tåler å spise, og vi vet også at det er flere studier som, hvis man tar biopsi fra tarmslimhinnen og ser etter virus, så finner man det ofte hos ME-pasienter. Så, og denne studien her, så hadde jeg altså funnet da at det var endring i tarmfloraen ved ME, og de hadde sett på avføring og funnet at det var også biokjemisk annerledes hos ME-pasienter enn hos kontroller. Kan man tenke seg til det, å få en endret avføring på den måten? I hvert fall skriver de før mål, our detection of a biological abnormality provides further evidence against the ridiculous concept that the disease is psychological in origin. Latterlig, dette bruker forskere i USA nå. Det er latterlig å si at dette er en psykologisk sykdom. Og så kommer denne studien da, året før, fra Hornings gruppe, hvor de hadde sett på cytokiner. Jeg husker jeg var på den første internasjonale ME-kongress i 1996, det var i Seattle. Og da var det en post, jeg tror det var fra Japan, hvor de hadde sett på en 10 ME-pasienter og funnet økte cytokiner. Og cytokiner er jo signalsubstanser som gjerne øker ved infeksjoner og betennelser i kroppen. Det er forskjellige typer cytokiner. Så de fant det, jeg mener det var en japansk gruppe. Det var en liten gruppe, og så var jeg på flere andre kongresser, og så var det mange som hadde sett på cytokiner, så fant jeg ingenting. Men det, denne studien her, hva de gjorde her, som mange der kjenner til, ja, konklusjonen her er at vi har nå evidens som bekrefter det millioner med denne sykdommen allerede vet, at MS-EFS ikke er psykologi, sier Mary Hornick. Og det de gjorde da, det var først så de på masse cytokiner, en ganske stor pasientgruppe. Og så så de på pasienter som hadde hatt ME ganske kort, det vil si de første 3 årene nå, og så sette de som hadde hatt det over lengre tid. Og da så de forskjeller. De som hadde hatt det kort, noen av cytokinene var skyhøye. Og når man hadde hatt det over lang tid, så virket det som inflammasjonen, betennelsen, brenner ut, og så blir det lavere. Så den feilen som forskerne har gjort, det er jo at de har bare tatt det fra ME-pasienter uten å tenke på om de har hatt det i 1 år, eller 10 år, eller 15 år, og slått det sammen, så finner de ingenting. Akkurat den feilen som ble gjort i norsk studie, som ble publisert omtrent samtidig med dette her, de fant ingenting, og sier det er ikke noe holdepunkt for inflammasjon, og en tidligere kollega av meg, som jeg har samarbeidet med, immunolog, han var rasen på meg, for vi hadde skrevet i innlegget i avisen, for han var helt sikker på at det var ikke noe økning i cytokiner. Så kom denne studien, og jeg spurte Vegard Brun-Müller etter en forelesning, om han ville forklare, han kunne forklare forskjellen på hans resultater og mer i ordning. Ja, det var forskjellig design, og egentlig så viste det samme. I stedet kan ikke være så ærlig å si at dessverre så var mitt design veldig dårlig. Jeg hadde ikke tatt hensyn til denne tidsfaktoren. Skal vi se. Ja, her er det. Jeg bare skal ikke gå inn på alle disse cytokinene, det er komplisert. Og den samme gruppen, de så også på cytokiner i cerebrospinalvæsken, den væsken som
ligger rundt hjernen og i spinalkanalen vår, som vi tror kanskje reflekterer av det som foregår i hjernen. Og så finner de det samme. De finner da at cytokin er endret ved ME. Og de sier at dette ligger på en kronisk inflammasjon i hvit hjernesubstans. Så det passer ganske godt med den MR-studien fra Australia som jeg visste for noen minutter siden. Det trekker i samme retning. Resultatet var tydelig på en markert forstyrret immunsignatur i cerebrospinalvæsken ved ME. Det er i overensstemmelse med en immunaktivering av sentralnervesystemet. Det er slik jeg forstår forskningen, at mange nå mener dette er det vi ser ved ME. Og så er denne studien her som mange kjenner til, og det er at har vist at muskelceller til ME-pasienter, hvis de blir utsatt for aktivitet, i dette tilfellet for et strømstøt, så tar de ikke opp sukker, sånn som normale muskelceller gjør. Og det er jo interessant, og det er også en del andre forskjeller når det gjelder muskelceller til ME-pasienter. Og hvorfor er dette interessant? Jo, for det er jo akkurat dette ME-pasienten beskriver. De blir helt utmattet når de gjør noe fysisk arbeid, kanskje lett fysisk arbeid, så blir de helt utmattet. Og det kan jo forklares da, for hvis de ikke får sukker inn i cellene, så blir man utmattet. Så jeg vil si nesten alle disse studiene, de bekrefter det som ME-pasienten selv sier, for å prøve å forklare tilstanden sin. Dette er en ganske fersk studie hvor man ser på forskjellige mønster når det gjelder metabolitter, stoffskifteprodukter, hvor vi finner helt klare forskjellige profiler på ME-pasienter og ikke-ME-pasienter. Så man har sett på epigenetiske forandringer, altså forandringer som vi vet nå spiller en veldig viktig rolle for arvestoffet vårt, som ikke er nedarvet direkte på vanlig måte, og ikke bare påvirket av miljøet. Så finner også det hos ME-pasienter, en ganske fersk studie her. Så da kommer vi tilbake til et bilde jeg har vist mange ganger, dere har kanskje sett det. Vi vet at ME, og det innrømmer også de som mener at man kan tenke seg frisk, at infeksjoner er en trigger i veldig mange tilfeller ved ME. Det kan være traumer, det kan være vaksiner, det kan være andre påkjenningsstress. Det er helt sikkert en genetisk disposisjon her, mange ting vi ikke vet. Og så er denne RNA-sen som er aktivert. Og det er nå vist av flere at RNA-sen er aktivert ved ME. Og hva er RNA-sen? Jo, det er et enzymsystem som skrus på når vi får en infeksjon, for influensa, og skrus RNA-sen på, og så begynner vi å produsere cytokiner. Og det gjør at vi får denne influensa-følelsen i kroppen, og vi får feber, og vi får smerter, hodepine. Helt typisk når vi har influensa. Det er RNA-sen. Men når vi blir friske, når kroppen var bekjempet influensavirus eller hva det er, så skrus RNA-systemet av. Hos ME-pasienter gjør det ikke det. Det går og går og går og går. Og det kan være en grunn til at ME-pasienter ikke like lett får forkjølelse som andre, for det immunsystemet deres går på et høyt gir over lang tid. Men dette gjør at man forbruker en sånn ATP, som er den måten der cellene har sin, på en måte, den raske energien, ATP, og ATP-nivået blir lavt. Cytokiner produseres også, har vi snakket om, det er hormonelle forandringer, oksidativ stress og autonome nervesystem. Dette fører til utmattelse. Nå har jeg jo flugt og meldet for ikke lenge siden vist at det er en biokjemisk effekt hos ME-pasienter som gjør at de produserer mindre ATP. Jeg har visst lenge at ME-pasienter har lavere ATP-nivå, men nå har man vist også noe av det biokjemiske bakter. Så det kommer masse studier nå som trekker retning av at dette er en biokjemisk og en immunologisk sykdom.
Og så skal jeg bare lyst til å si litt om P-studien. Hvis jeg nærmer meg til, vet du hvor mye tid jeg har? Det. Du har all verden. Det er ikke det. Ja, men dere er sikkert slitne. Det er også, men jeg har lyst til å si litt om P-studien. For det er litt viktig at vi vet hva det dreier seg om, og det er sikkert mange av dere som gjør det allerede. I P-studien, som ble publisert i Lancet av alle steder i 2011, så sammenlignet man, ja, jeg trekker litt på det, ikke ME-pasienter, for det var det de ikke var, men de kalte det ME-CSF, gradert treningsterapi. Noen pasienter fikk lett trening, 5 ganger i uken. Kognitiv atferdsterapi, da skulle unngå frykt, redsel for aktivitet, og så var det aktivitetstilpasning. Nå skal det da, og det er jo det rådet som mange av oss gir, 70% av det man orker, det skal man legge seg på, hvis det er ME. Så typisk eksempel, hvis man orker gå opp trappa 3 ganger i løpet av dag, så må man gjøre 2. Lade man ta 5 telefoner, så tar man 3. Prøve å, det er veldig viktig at man finner det nivået selv. Og så var det en gruppe som hadde vanlig spesialistbehandling. Og så fulgte de opp disse i 52 uker, og så brukte de Oxford-kriteriene. Og da, når vi ser på pasienten da, så ser vi at okay, det var en ganske stor studie dette her. Det var faktisk en veldig stor studie. Og alder var like i alle de 4 gruppene, sånn 39, 37. Flertall av kvinner. Kvinner, det er flere kvinner som har autoimmunsykdom enn menn. Så ser vi at nesten halvparten av dem hadde en psykiatrisk diagnose. Hva er ikke ME-pasienter dette her? Noe av det var sikkert, vi vet ikke hvor mange det var. Og mange av dem fikk antidepressiva. Dette var ikke en ren ME. Så var resultatene, her ser vi. Han hadde da en scoring-system etter 52 uker. Og da ser vi at de som fikk kognitiv atferdsterapi og gradert trening, de gjorde bedre enn de som gikk til vanlig spesialistkontroll eller aktivitets... heter det tilpassning eller avpassning? Avpassning, ja, for det er alltid tvil om. Så alltid sier avpassning, alltid sier tilpassning. Avpassning. Og så er denne fatigue-scoring, som også, ja, her har vi bedringen. Og det var noe bedre da, kanskje ved aktivitetsavpassning. Og så var det 6 minutters lang test. Og da ser vi også at det gikk litt, man gikk litt lenger da med kognitiv atferdsterapi. Noen få meter mer enn de som har vært spesialister eller andre. Og da pleier jeg å spørre dere, hvor langt går dere på 6 minutter? Ja, det er jo litt forskjellig da, avhengig av hva med, men jeg testet meg selv da. Og så gikk jeg, ja, her er endring på 1 år til andre. Det var ikke så veldig mye økning i meter. Man kan si det at, hvis jeg nå skulle gå 6 minutter, hvis jeg var bedre enn det var i fjor, så kan det hende at man går litt ekstra, men man vet jo ikke. Det er litt sånn, men jeg testet meg selv, og jeg gikk i et annet, ikke alt for hardt tempo, så gikk jeg 660 meter. Jeg kunne sikkert gått 700 meter hvis jeg hadde vilt. Poenget er at å øke gangavstand fra 312 til 379 eller 303 til 354, hovedet sier hovedet ikke at man blir frisk. Så når man da går ut og sier at man har fått en lavere fatigue-score, og ser den fatigue-scoren egentlig på bare under 18, og den er den ikke på disse. Så det er jo ikke blitt friske, det er jo ikke det sant det som de sier, når de sier at dette har effekt. Og så har man da, som dere vet, nå har det vært mye misnøye med den P-studien, og så har man bedt om å få se på data på nytt, fordi at det de gjorde, det var jo at de forandret kriteriene for hva som var bedring.
Og de hadde da, initialt, i begynnelsen så hadde de da kravet at man skulle ligge på 65 poeng på denne SF36-skala. Men så, og så hadde man recovery på 85, men så forandret man det under studien til at recovery kan være 60. Det er helt absurd, spør du meg. Det betyr jo da at man kunne bli dårligere i løpet av studien, men likevel så ble det registrert som man hadde fått fremgang. Det er en del sånne elementære ting. Så da har man reanalysert disse tallene, og ser helt her på slutten, så ser man da at når man skreller av dette her, så er det ingen effekt av dette som, i hvert fall ikke noe å snakke om, det er snakk om 4%, 7% og 3%. Det er det samme som man finner i kontrollgruppen. Så hvis noen spør meg hva jeg synes om PACE-studien, så synes jeg den er ganske verdiløs. Helt til slutt, litt tryksomhap, og dette er det mange av dere som har sett før, flugge mellom og gruppa der, fjerner det som heter B-cellene, litt tryksomhap, det er brukt i lymfombehandling, ble brukt ved behandling av mange autoimmune sykdommer, har en på jobben som har en helt annen autoimmunsykdom, vi får rituximab og blir bedre. Fjerne B-cellene som lager antistoffer, typisk ved autoimmunsykdommer. Og så fant man jo da, litt for en tilfellighet, det var også viktig å høre på pasientene, så de kjenner historien av en kvinne som hadde lymfom og hadde ME, og så ble behandlet av flugamella. Han var kreftlegger, og så ble han frisk av lymfomet sitt, og så ble han frisk av hjemme også. Så det må være noe med disse medikamentene. Så tok de henne på alvor, og så har de testet ut rituximab. Og dette har jo blitt veldig spennende, og er vel nå til høsten så får vi svar på den store multisenterstudien som har blitt kjørt på dette da. Jeg vet ikke hvis den viser like gode resultater som disse første mindre studiene, så vil ikke jeg være overrasket om rituximab blir sluppet løs og fritt. Det vil gis til ME-pasienter, kanskje allerede i løpet av dette året. Men det vet jeg ikke. Jeg tror jo ikke rituximab er det endelige svaret når det gjelder behandling ME, men det som er viktig med denne studien, og det jeg har gjort på Haugland, det er at vi peker på mekanismer og peker på en vei man skal gå videre. Og i USA nå så satses det jo voldsomt på å se på disse mekanismene og sette inn behandlingen mye mer. Altså, kan si rituximab, det er liksom at man skyter med kanoner, fjerner alle B-cellene. Kanskje hvis man kan gjøre dette mye, mye mer spesifikt, så kan man få skikkelig og effektiv behandling mot ME. Så i hvert fall en av konklusjonene som Flug og Mella kommer, det er at ME er en autoimmunsykdom, i hvert fall det er mye som trekker retning av at det er en autoimmunsykdom. Og nå har man også funnet noe i hjernen som kan trekke den retningen. Ok, så det var litt av det nye, og for mange av dere var kanskje ikke så nytt, men det er viktig. Dessverre, så til tross for vi har, jeg vil si det, og jeg må si det, jeg stemmer ikke på Høyre. Men jeg synes at Erna gjør en kjempejobb som statsminister når det gjelder ME. Og jeg var så heldig, jeg synes jo jeg var, skulle på Dagsrevyen, jeg kan fortelle dere om noe helt annet. Altså, så jeg det stod en sånn sort statsrådbil utenfor NRK der jeg kom inn her, så jeg visste det var en av regjeringen. Men så kom jeg fra sminken, og så lå på direkten ned der. Så jeg ble sittende og sett på rommet, der satt Erna. Hun satt alene, hun hadde en statssekretær med da, men da satt jeg og pratet med Erna til vi skulle inn, og vi snakket litt etterpå også, og hun var kjempeivrig på meg. Det, så jeg takket henne for det, og så vi har en støtte i, blant mange politikere. Jeg var på Arendalsuka også, som noen av dere var, og jeg må si at det var jo politikere både for Arbeiderpartiet, Høyre og Kristelig Folkeparti i det panelet, og jeg synes jo politikerne, på den måten er jeg ganske, nå er jeg stolt av politikerne våre, men det hjelper så lite fordi at det blir liksom skusslet bort.
Men nå, fordi at det er så mange meninger, og så skal man liksom gi litt her og litt der. Så jeg vet ikke alltid om det hjelper hjemme pasienten. Men nå tror jeg, nå har forskningsrådet, amerikanerne også sier, det er så viktig å ha med brukere til å bestemme hva vi skal forske på. Og så nå blir det spennende å se, siste runde nå fra forskningsrådet, hvem som får penger. Og jeg ser meg på et prosjekt som går på immunologi hjemme, får penger sammen fra Kavli-fondet, og vi gjør dette sammen med Plugg og Mella og gruppen på Haugland, og dette er sammen med genetikere her på Riksdagen og Ullevål, Oslo Universitetssykehus og Immunologisk institutt. Og det er, bare, det er jo spennende, for at vi er nå en svær gruppe som jobber med dette her i Oslo og Haugland. Så det er jo helt nytt. Så jeg tror jo, jeg er også pessimist, jeg er også optimist, selv om jeg også kan være litt pessimist. Jeg er optimist, jeg tror at dette snur. Men jeg håper innelig ikke at du trenger å ha en ME-dag om 5 og 10 år. Det håper jeg ikke at det skal være behov for det. Men vi får se. Situasjonen for de sykeste blir litt verre. Ja, noen, for noen er det det, rett og slett. Behandling av ME-pasienter bryter i dag med hva man kan og skal forvente i Norge. Og jeg tok kontakt med en ME-doktor som har fått mye klager. Mange som hadde pasienten sagt at de syntes ikke de behandlet dem pent. Jeg kjente han, jeg sa det til han. Så inviterte han med, nå kan du være med meg på ME Invest i London. Hvorfor lærer han meg? Han vil ikke. Og det synes jeg er litt trist da. Vil ikke være med på kongresser. Og jeg tilbudte dem at du kan være med og se på en skikkelig syk ME-pasient. For de sitter på sykehus og tar imot på poliklinikken. De faktisk ser de som alle sykehus. Nei, de har ikke tid. Nei, jeg har ikke noe mer tid enn dem. Men det er litt av holdningene som vi liksom står overfor. Jeg tror det var det jeg hadde tenkt å si, Olav. Tar du noen spørsmål? Er noen som har noen spørsmål? Alle er helt. Tar du Anne høyt? Ja. Ja. Du snakket om at smerter, for deg er det viktigste, altså det største problemet med ME-pasienter. Og det vi opplever som et stort problem, det er at når de henvender seg til smerteklinikker, så blir de avvist. Ja. Har du noen idé om hvordan vi kan, som forening eller som pasientgruppe, kan komme inn slik at vi kan få behandling hos Nei, jeg ser det problemet. Hallo, ja. Jeg ser det problemet, og jeg synes ikke det har vært mye hjelp å få fra smerteklinikkene når det gjelder det, og det er kanskje fordi de ikke tror at de har så store smerter, og de ser ikke disse pasientene, fordi de ligger hjemme mye. Jeg har liksom, akkurat når det gjelder smerte, så synes jeg veldig vanskelig å gi råd, da. Jeg er jo livredd for å begynne å gi disse pasientene morfinlignende stoffer. For da vet du at man kommer ikke av det, og kan bli avhengig av det. Så det er liksom det samme som jeg er livredd for å gi sovemedisin, som man blir avhengig av. For man trapper opp, og så blir det bare verre enn det var. Så det er de to tingene der, altså smerter og søvnproblemer, jeg synes det er veldig vanskelig å håndtere, jeg må si det. Så jeg har ikke noe annet å få som å prøve med B12, saltvann, og det er jo en del andre ting man kan prøve også, selvfølgelig, men det er jo det. Jeg vet ikke om det er noe andre, Katarina er her fortsatt, om du har noe andre forslag. Men i hvert fall så er det jo viktig å skjønne at ME, sånn som noen politikere, ja, det er bare man slapper av litt og sånn. Det er en grusom sykdom.
med kjempesmerter. Det vet jo dere, jeg trenger ikke si det til dere, men det skjønner ikke folk, det skjønner ikke leger, det skjønner ikke politikere. De siste dagene så har det jo vært litt diskusjoner, som du så på Facebook, og når det gjelder ulike diagnosekriterier, så argumenteres det ofte med at en norsk studie viser at det er ikke så nøye til diagnosekriterier man bruker. Kan du fortelle litt om den studien og hvordan den kunne komme fram til et sånt resultat? Vi tror ikke helt på det. Nei, det er jo det materialet til Vegard Brunn-Wille, da. Hun har sett på forskjellige og finnet at det spiller ingen rolle. Det er ledet til lite materiale. Det som er jo... Jeg har ikke sett på grunndataen hans, så jeg kan ikke gå inn på det. Og vi får tro at det er riktig det han sier der, men det er jo egentlig litt rart at alle studiene hans kommer ut på samme, enten man ser på cytokin eller noe der. Så jeg tror helt ikke på det. Og når vi ser da på PACE-studien, hvor det er altså nesten 50% av pasientene har en psykiatrisk diagnose, så vet du i hvert fall at det er viktig med strikte diagnosekriterier. Og hvordan det er i hans ungdomspopulasjon, jeg kjenner ikke den godt nok. Men at det skal være et argument for at man ikke skal være nøye med diagnosekriterier, det er ikke for meg, altså. Og jeg tror ikke det er så stor studie heller. Jeg husker ikke akkurat hvor mange man hadde. Jeg har tenkt å, rett og slett, jeg satt opp på flyet. Da på vei over til USA i forrige uke, så tenkte jeg, nei, nå skal jeg invitere disse folkene til et seminar, og så skal jeg si på forhånd. Skal gå gjennom PACE-studien, skal gå gjennom Horning-studien, skal gå gjennom noen av de siste studiene, så vil jeg ha deres kommentar, face-to-face. Og hvis det er noen som har lyst til å være med på det, så har jeg rett og slett tenkt å gjøre det. Og jeg tipper at de ikke kommer, men jeg tenkte å invitere dem, og noen kan få en mulighet til å si hva dere mener om disse studiene. Så det har jeg planlagt. Populasjon, jeg kjenner ikke den godt nok. Men at det skal være et argument for at man ikke skal være nøye med diagnosekriterier, det er ikke for meg, altså. Og jeg tror ikke det er så stor studie heller. Jeg husker ikke akkurat hvor mange man hadde. Jeg har tenkt å, rett og slett, jeg satt opp på flyet. På vei over til USA for forrige uke, så tenkte jeg, nei, nå skal jeg invitere disse folkene til et seminar, og så skal jeg si på forhånd. Skal gå gjennom PACE-studien, skal gå gjennom Horning-studien, skal gå gjennom de siste studiene, så vil jeg ha deres kommentar, face-to-face. Og hvis det er noen som har lyst til å være med på det, så er det rett og slett tenkt å gjøre det. Og jeg tipper at de ikke kommer, men jeg tenkte å invitere dem, og noen til å få en mulighet til å si hva dere mener om disse studiene. Så det har jeg planlagt.